NTNU har jo på mange måter vært, det har vært livet mitt siden jeg var, hva kan det bli, 21 år. Det har vært studiestedet mitt, det har vært rammet rundt hele studentlivet mitt, og nå er det jo blitt arbeidsplassen min, og det er jeg utrolig glad for. Det beste med å undervise er når du føler at det koker litt grann. Når du føler at studentene er med, at du ikke står og bare forteller noe, men når du virkelig kjenner at engasjementet øker, og du får noe tilbake fra studentene. Det er helt strålende. Gode diskusjoner, særlig når det kommer ting som jeg ikke forventer, eller ting som jeg ikke har tenkt på forhånd. Det synes jeg er veldig, veldig spennende. Det som virkelig engasjerer meg når jeg er da som faglærer på musikkteknologi, det er jo når vi får studenter som har et helt annet blikk på, eller et veldig engasjert blikk på sin egen praksis. Det er ingenting som gleder meg mer enn når studenter begynner å bli selvdreven, og har sine egne prosjekter som går langt utenfor undervisning, hvor vi opplever at det vi forteller og det vi gjør er en drivkraft i forhold til der de sto før de kom.